Hvor mange er det som er her i løpet av hele perioden? Åh, kjære tid. Det er jo egentlig vanskelig å si, men jeg mener på at de for noen år siden regnte med at vi estimerte med at vi utgjør vel en mellom 25 og 30 000 gjestedøgn i løpet av en sommer. Så det er jo veldig, det er veldig stort. Ja. Til og med på bibelbeltet er det mye mennesker. Ja. Og de fleste av de er nå kristne. Hva er det man kan gjøre her av aktiviteter, og hva har du på programmet? Du, vi trekker veksel på veldig mye barn og ungdom her ute, så vi har veldig mye barnefamilier som kommer til oss år etter år. Og da har vi egne barnemøter og ungdomsmøter og krigssamlinger og aktiviteter for barna. Og vi har også noe for de litt eldre, 55 pluss, og for familiene generelt. Og så har vi litt sånn noen små aktiviteter nede i fjæra. De bygger sandslott med, de har fisk og krabber, og de har volleyballturneringer og fotballturneringer. Og liksom godt gammelt kristent leirvis. Berøden vi bærer i hjerte og tanke. Hver lørdag kveld klokka 22.30 så inviterer vi folk ned til stranda, til Svarbergene, og så har vi en fantastisk flott friluftsnattverdsgudstjeneste der nede. Og det drar hundrevis av mennesker, både fra leiren, men det kommer også da veldig mye mennesker utenifra. Det er måltid for den som er tatt imot det før, og for den som aldri gjort det før. Og i det måltid så møter Jesus Kristus oss, når brødet brytes og vinen deles.